Hei, det er Åsmund igjen. Nå har jeg lest ferdig boka om Pete Sampras, som skrevet av Steve Flink, som jeg lagt en liten snutt om her for noen dager siden. Det den boka. Hvis du går inn på Tennisbloggen.net, så kan du lese en lang og ganske grinete omtale av den boka som jeg har skrevet. Jeg tror litt av problemet med boka at Steve Flink, forfatteren, er litt for lik Pete Sampras. Forfatteren og emnet er litt for likt I temperament og stil, og til sammen så blir det ingen temperatur I denne veldig grundige, men ganske kjedelige gjennomgangen av Pete Sampras sin karriere. Dessverre.